Resultatet etter feiloperasjonen han ble utsatt for er mer synlig om sommeren. Ting tar tid. Det går dobbelt så sent. Etter at Finn-Åge Olsen måtte amputere foten, er det mye som er blitt vanskeligere. Ja, hun skulle jo vært på sjøen og vært ute i båten nå når vi feiret Sankte Hans i går. Men han ligger her fremdeles. Olsen ble feiloperert av den mye omtalte legen fra Kasakhstan, Gerlan Omarsjanov. 25 pasienter har gått til sak mot Sørlandet sykehus etter å ha blitt feiloperert. Nå har sykehuset erkjent ansvar i 10 av sakene. Olsen er en av de som får erstatning direkte fra sykehuset, i tillegg til pasientskadeerstatning. Alle de som satt i ledelsesposisjoner og gjemte alle papirene som ble lagt inn i forhold til både meldinger fra andre ansatte, burde jo egentlig ta hatten sin og gå, for de har ikke gjort jobben sin. Direktør ved Sørlandet sykehus, Nina Mevold, sier hun ikke vurderer sin stilling. Hun vil ikke stille til TV-intervju, men sier at hun beklager overfor de pasientene som er blitt skadet. Advokaten som representerer de skadde er opprørt. Det er så mange tragedier i kjølvannet av dette her, at dette er virkelig Norges største sykehusskandale, uten sammenligning. Hvor stor erstatning han får, vet han ikke. Uansett drømmer Finn-Åge Olsen om en sommer på sjøen. Jeg håper jo det at han får han på vann igjen, nok så fort.